Hvor mange forskjellige yrker finnes det I Nordlaks? Når jeg begynte her, så har jeg jo nødvendigvis kjørt forbi her når jeg skulle på jobb. Og har alltid tenkt at ok, det en båt inn, og så det fisk gjennom en fabrikk, og så det ut I en trailer. Ja. Lite skjønte jeg når jeg kom inn døren her, og ser hvor utrolig mange yrkesgrupper som representert her. Og vi har alt fra produksjonsarbeidere til akvateknikere, teknisk personell, IT, bærekraft, marked og kommunikasjon, renhold, teknisk, industrimekanikere, folk med doktorgrad. Altså vi har veterinærer, fiskehelse, veldig stort teknisk personell. Altså vi har jo det meste. Så det litt sånn... Ja, man trenger ikke å ha bakgrunn fra havbruksnæringen for å finne seg en veldig ok jobb I havbruksnæringen.